Bare gjør det, bare gjør det. Det er folk overalt, ass. Jeg tror det er noen inne der også. Det er noen inne her også, ja. Skjedde her også. Han er en der. What's poppin'? Brand new whip, just hopped in. Hva er det så her? Her, dama en her. Ja, der, der, her også. Her er et team bak oss, oransje. De er inne i skjeden her. Han ene. De er rundt der. To i hvert fall. En Mara også. En Mara også. Mer til, mer til venstre, inne i der, tre. Oransje. Cracka. Dama. Nei, rimmer rundt i... Oss mot tre. Nei. Åh, nei, nei, nei. Er de helt igjen? Ja, dama en her, på lilla. Ok. Vi kan være oppe til venstre. Her, venstre, lang venstre. Her. Jeg har ikke angle, jeg har ikke angle, ok. Null finish, null finish meg. Ja, null finish, ja. Han er dannet han igjen på lilla. Jeg vet ikke om det er noen som ligger og rester han, eller? Ja, han har kompis. Oi, oi, oi. En på lilla fortsatt. Ja, en skal være oppe på hilden her også. Er det noe til høyre for deg, Tex? Han må pushe nå, tror jeg. Han pushet over til... Han er på lilla, han er på lilla. Ja, sett. Null hit. Det er annen. Det er annen. Jeg tror du driver og byter noe. Bak meg. Han er her, han er her. Jeg synes jeg hørte han nede på røffler, skjønner jeg. Oi. Det der, boys. Det er klart sånn at dere er bra. Men de der snipesene der, de tror jeg du brøt noen regler med, altså. Det... Ja, det der var typisk. Det var en violation av de gutta. De skyter igjennom de der forbanna pappeskene. Og stakkaren kom seg opp igjen og opp igjen og opp igjen, og bare... Pff. For å si det sånn, du ble reportet der. 100%. Hadde jeg sett på killcam mitt og sett det der, så hadde jeg reportet av Insta. Hadde jeg også. Call it Cronus og call it a day. Mm.